Hei, og velkommen til en ny episode av Økonomiamatørene, en podcast om økonomi og annet omliggende fjas. Podcasten som vanlig sponsor Horde, så last ned appen. I dag skal vi snakke om hvordan de rike investerer sine penger, hvordan de forvalter sine midler. Vi skal få et innblikk i deres liv, og vi har med oss en kjempespennende kar som kan mye om dette, og da forvalter penger for rike mennesker. Så denne episoden blir spennende. Følg med. Yes, nå skal vi dykke dypt i hvordan de rike forvalter sine midler. Og jeg vil bare si at denne podcasten går jo live på YouTube og Facebook, så det er jo bare stille spørsmål der. Vi har med oss en veldig spennende gjest i dag som, det var tre ganger spennende, Torstein. Jeg påpeker at jeg sa spennende to ganger. Som også er en veldig god venn av meg og Torstein, Øystein Bakke. Hei hei, kjekt å være her. Ja, og... Sånn, litt sånn innledningsvis, du jo en kompis av meg og Torstein, og du jo faktisk en av medgrunderne i Horde, og du sitter i styret i Horde i dag. Stemmer det. Men når vi startet Horde, så fant vi ut at vi trengte ikke mange finansmenn, vi trengte utviklere, så du havnet i styret, men du jo egentlig en finansmann. Stemmer det. Vi har jobbet sammen i finansbransjen i mange år. Ja. Veldig raskt om på en måte bakgrunnen da. Ja, ta presoen din, som vi sier. Sant? Når vi gikk i kundemøter, jobbet jo med Torstein Øystein tidligere, og da hadde vi en sånn presentasjon som han alltid ga om seg selv. Når man gikk inn i et møte for å åpne dørene litt for å få kundene. Men var det da for å bygge troverdighet, eller... Både litt som at det er sunn folkeskikk å presentere seg selv, men også gi litt av seg selv, så kunden gjerne skulle åpne seg litt tilbake igjen, og selvfølgelig prøve å gi et godt inntrykk av at dette var kompetente mennesker. Da. Kan du, uavhengig av situasjonen du sitter i nå, Øystein, ta akkurat den presoen? Ja, en kjapp versjon av, for de kan bli ganske lang. Okay. Ja, nei, det kan jeg si. Jeg er kort, jeg er utdannet siviløkonom fra Norges Handelshøyskole. Gått der fem og tatt en master der. Jobbet i S-banken, eller Skandiabanken, så det heter, den gang. Ja, trivdes godt der, men det er jo en nettbank, sant? Så det er klart at man jobber med litt forskjellige ting og mye på telefon og e-post. Begynte etter hvert å jobbe da sammen med Alf Gunnar, et annet verdipapirforetak. Var der i mange år, og så ble det da kjøpt opp av Söderberg & Partners da i slutten av 2020. Og så avslutter du pitchen med å si, og grunnen til at jeg kontaktet deg i dag er fordi at jeg har sett du i tjukke penger. Ja, men du har jo også en litt annen bakgrunn enn det. Du har jo en vinnermentalitet. Og det kan godt være, du har kuttet ut av det pitchen nå, men jeg synes jo det var veldig bra den gangen, at du fortalte litt om din andre bakgrunn. Ja, jeg har jo satset på bordtennis. Jeg ble jo lukket med der av noen i familien da jeg var en liten gutt. Så jeg tok et valg på et eller annet tidspunkt å satse på bordtennis og flyttet da fra Bergen til Østlandet for å gå på Norges toppidrettsgymnas. Så da var det jo treninger hver dag. Jeg var jo så heldig jeg fikk være en del av landslaget der og reise rundt i verden og spille. Så det var veldig kjekt. Spiller ikke så mye, litt grann, men det er litt andre ting som fritiden går med til. Alle som lytter på kjenner denne typen, og det er Øystein, den typen som blir jævla flink i alt innenfor sport, sant? Du har begynt på paddel nå nylig. Kunne du være i NM, eller? Ja, vi spilte lag-NM nå, nå i helgen og kommer til semifinal. Du er han der. Ja, han er irriterende kompisen som bare er god i alt. Ja. Om det er dart på kontoret, eller om det er sjakkfeberen som kommer, så blir han faen med god idé også. Ja. Altså det er en smart fyr med høy vinner... Som vinnerskalle. Ja. Han er irriterende. Men ja, og vi begynte jo... Eller du begynte jo litt før meg i vår gamle jobb, og så gikk vi jo graden litt sammen fra å være trainee til rådgiver til seniordriver, og så partner som du er i dag. Så din jobb i dag er jo at du har en stor... klientportefølje av rike mennesker som kommer til deg for å finne ut hvordan de skal forvalte disse midlene sine. Stemmer det. Ja. Så, og det er jo, jo første spørsmål, sant? Sånn overordnet, hva går det ut på? Sant? Kan du ta oss gjennom litt prosessen? Okay, nå har du ringt meg, jeg er tjukke penger. Hvor går man videre?
Ja, det er jo en relativt lang prosess da, hvor vi starter da gjerne med et først et helt uformelt prestasjonsmøte, hvor vi presenterer da hvem vi er, hva vi kan bistå med, blir litt kjent med deg og din situasjon, før man da kan kartlegge og se om det kan være grunnlag for et samarbeid da. For du går inn og da sier til disse her, la oss si, vi ser du er kjempeflink på fisk, det vi er flink på er å forvalte din formue, derfor burde du gi oss en sjans, eller? Ja, vi er jo uavhengige rådgivere, sant? Så vi har jo ingen egne fond eller produkter hos oss. Sant? Går du til en bank i dag, så får du stort sett bankens egne produkter, og det kan jo være bra i noen tilfeller, og så kan det være mindre bra i andre tilfeller. Men vi har jo ingen egne produkter, så vi er en uavhengig rådgiver og hjelper da å navigere i den jungel av muligheter som er der ute for klientene våre. Så for å gjøre det litt sånn håndfast, så er det for eksempel Holbergfond, som er en fondsvalgte her i Bergen, de har jo også sikkert noen rådgivere som ringer rundt og sier, du må kjøpe Holbergfond, men de kan også komme til deg som en uavhengig rådgiver, og så sitter dere har jo et team da, som sitter og vurderer, skal vi ta inn Holbergfondet, eller skal vi ta inn Nordea-fondet, eller KLP, eller om det er BlackRock for den saks skyld, eller hvem måtte være. Ja, stemmer. Ja. Så vi har jo et veldig stort analyseteam hos oss, som sitter og gjør den jobben der da. Altså analysere hvilke fond man skal ta inn og presentere for deres kundebase. Ja, så prøver å finne ut hvem er det som er best å forvalte pengene i det norske markedet, sant? Hvem er best i fremvoksen markeder, sant? Hvem er best i Kina og så videre. Så er det deres oppgave å finne de beste forvalterne der, og så anbefaler vi det videre til våre klienter. Og så sitter de og overvåker disse her forvalterne i ettertid og ser til at de gjør den jobben de skal gjøre. Det kan jo være en av de beste forvalterne som sitter i et fond i dag, slutter for eksempel. Sant? Da er jo gjerne folkene som sitter bak som er avgjørende for resultatet, sant? Det spiller jo liten rolle om det heter det ene eller det andre. Og da er jo gjerne ikke-profesjonelle investorer som ikke får med seg dette her, sant? For de ser jo fondet sitt heter jo akkurat det samme. Sant? Og forvalterne, hvis du sitter direkte i fondet, så vil ikke de ringe til sine klienter og si at nå mistet vi vår beste forvalter, så selg ut oss også og gå til konkurrenten, for det var der han begynte. Sant? Men det kan vi gjøre som en uavhengig rådgiver. Ja, så det, for å ta Torstein, vet jeg er veldig glad i fotballanalogier. Det er litt sånn, man heier på dette laget her fordi at det heter Manchester United, men du vet egentlig ikke om spillerne der skiftes ut, sant? Det er klart at forsvinner noen av toppspillerne der, så kan det godt være at ikke det laget gjør det så bra lenger. Ja, det er bra. Det var imponerende hvor mange av de du har. Men ja, ok, riktig. Så det er at deres innsalg til en, hvis jeg hadde vært en opptretter da, med 700 millioner i bakken, er at vi har full objektivitet, og vi har et kompetent personell som sitter og forvalter disse her pengene, uavhengig av bank og sektor og alt da. Og da vil man videre ta noe mer betalt enn det vil koste å legge pengene inn i et vanlig indeksfond, eller? Ja, altså vi kan også velge indeksfond hvis vi mener det er riktig. Sant? Så det er klart at vi har jo en helt annen innkjøpspris, sant? For vi har veldig, veldig mange milliarder under rådgivning. Sant? Og det er klart, så innkjøpspris, det betyr da at hvis jeg går på Nordnet og kjøper et fond, så kan det koste 1,5%, men siden dere kjøper for milliarder, så får dere gjerne fondet for 0,6%. For eksempel, ja. Ok, så er det kvantumsrabatt, rett og slett. Ja, sant. Og så får dere til og med, vil jeg tro da, tilgang på fond som ikke jeg har tilgang på. Ja, så det er mange av de fondene vi har er jo institusjonelle fond. Sånn, som, ja. Hva betyr det? Nei, institusjonelle fond, det betyr jo at du har måte, det vi kaller folkefond, sånn, så alle kan gå og kjøpe i banken, sånn, så åpent for alle, og så har du... Det er et folkefond? Ja, eller et retailfond. Ja, det sier jeg ikke trass ut. Jeg kjøper Volkswagen i nytt hos her, du får ikke kjøre Mercedesen. Du skal komme inn i Porsche-butikken en gang. Det er klart, så har du disse institusjonelle fondene da, og det er klart at mange av de flinkeste forvalterne, de sitter jo ofte og forvalter sine egne midler, sant, i sine egne fond, og de vil gjerne ikke ha hundretusenvis av mindre investorer i fondene, sant, for det er mye oppfølging, sant, som skal følges opp med klienter. Så de vil heller gjerne ha noen få, kanskje store klienter, og da kan vi gjerne komme med, si, et milliardbeløp da, og så kan våre klienter få tilgang med mindre beløp da gjennom oss. Og så er det jo noe med likviditetssituasjonen i et sånt fond, at hvis du har et sånt folkefond, da, så må det på en måte være åpent at du kan kjøpe og selge hele tiden, og har du da tusenvis av småsparere som får litt nøye, så får du gjerne et sånt brått utsalg som gjør at du som forvalter må selge unna ting som egentlig går bra, for du trenger bare kapital til å betale ut i seg. Det gir veldig mening, for da må du, altså, da må du igjen plassere disse pengene i det fondet et sted hvor det er likvid og ta det ut igjen. Ja, sant? Og det husker vi så flere ganger at gode fondsforvaltere som gjorde det bra, fikk
fikk en sånn shit i hand da, fordi at plutselig gjorde de et eller annet for dårlig, eller kom et eller annet som gjorde at de måtte selge gode ting, og så fikk de en litt sånn dårlig portefølje som de prøver å rydde opp i ettertid da. Mens et institusjonelt fond, der er det profesjonelle kunder, og så da kan du få beskjed at nei, sorry, du må vente 3 måneder før du får ut, ut pengene her. Og samme på vei inn også. Du må si at vi har ikke ledig plass nå, du må vente. Du kan få 50 millioner her om, om 2 måneder. Så man ønsker heller da å forholde seg til de 19 rike enn de 1000 på en måte småsparerne da? Så vil man heller gjerne ikke ha for store fond nødvendigvis også. For det er klart at sånn så bankene de er jo interessert for mest mulig inn i sine egne fond, for de har jo en prosentsats i forvaltningskostnad. Sånn at jo mer fond de tar inn der, jo mer vil jo de tjene. Men hvis fond blir for stort, så blir det gjerne vanskeligere for forvalter å plassere alle disse midlene i gode selskaper, for det skal jo investeres. Ja, for du kan ikke hoppe rundt på samme måte. Nei, og et aksjefond har ikke lov å eie mer enn 10% av et aksjeselskap heller. Sant? Mm. Så hvis man får for mye kapital, så må man etter hvert begynne å plassere kapital igjen i dårligere selskaper. Mm. Så det er jo flere fond som har hatt den utfordringen. Og da er det de institusjonelle fondene, de kan gjerne stenge ned i perioder hvis de ser at de når en kritisk størrelse. Da. Mm. Så nå har jo det vært... Egentlig den siste tiden så har det faktisk vært en del store selskaper på Nasdaq som gjorde det i hvert fall veldig bra da, i, frem, nå er det jo korrigert kraftig igjen da, men det er klart at generelt sett så er det, hvis du klarer å kjøpe et mindre selskap som er tidligere i reisen sin, for, så er det mer vekst som ligger foran der, sant? Har du et om det er det Horde da, for å snakke om det, sant? Så er det klart vi er priset rett i dag og kan være verdt kjempemasse i fremtiden, kontra Equinor, som mest sannsynlig ikke vil gå 10 ganger i løpet av de neste 3 årene. Sant? Men som ganske sikkert ikke vil tape seg med 90% heller. Ja, sant. Ja. Mm. Så, og det er klart, hvis du har et kjempestort fond, så kan du liksom ikke, åja, jeg skal passere 10 millioner i Horde, sant? Mm. Det blir et stort beløp for Horde, men det er jo... Du kan plassere 100 millioner i Equinor uten at noen merker det. Ja. Nei, jeg ser absolutt poenget. Men hva er riktig størrelse da? Jeg tror jeg vet svaret her, men kanskje... Det kommer på hvilken type fond da. Ja, det klart, ja. Så går du inn i typ, de store globale fondene, sant? Så kan de være mye, mye større sant? Enn et fond som investerer i Norge. Sant? Det er kanskje mer en utfordring hvor gjerne kanskje norske forvalter kan bli for store fordi at det norske markedet er mye mindre enn det globale markedet. Fintech-fond i Norge, da skal ikke være stor. Det er litt, ja. Ja, nei, men jeg ser den. Det er derfor man får, for jeg har jo sett når jeg ligger inn i disse indeksfondene mine på Nordnet, så får jeg sånn Danmark-fond B. Er det liksom, ja, nå er fond A fylt opp fordi at vi har nådd den riktige størrelsen på dette fondet? Indeksfond skal vel ikke være noe sånn... Det tror jeg har mer med prisklasser og tilgang og sånt, at noen av det, A, B og C kan ha forskjellige priser da, sånn at du får gjerne ikke tilgang til A, for det, der er det en annen pris, men da må du investere i minimumsett beløp, ja, mens B har gjerne en annen struktur da. Ja. Men det er jo ikke sånn at disse rike putter bare pengene sine i aksjefond. Nei. Så kanskje du tar oss litt gjennom dette med, som jeg synes var veldig interessant, vi jobbet veldig mye med dette med porteføljeteori. Mm. Hva betyr det, og hvordan bygger man egentlig en god og solid investeringsportefølje? Mm. Det er utrolig vanskelig å bygge en god portefølje. Det er et ganske avansert, komplisert håndverk som ligger bak en sånn type portefølje. For det tror jeg mange ikke-profesjonelle gjør feil. Sant? De investerer da for eksempel, kjøper noen fond litt tilfellig, sant? De går inn og ser på historikken, hvilke fond som har levert best, og så kjøper de fondene. Og det er kanskje mye bare mot Norge, så er man på en måte eksponert liksom 100% i et veldig lite marked. Ja, og det er ikke bare det, sant? Du jobber også i Norge. Og, sant? Inntekt i Norge, avhengig. Sant? Går det først dårlig i Norge, så går det gjerne dårlig med både jobb og det går dårlig med fondene i tillegg. Sant? Mm. Og Norge er jo veldig olje- og gassavhengig børs, sant? Så det er klart at ja, man er jo litt mer sårbar i det. Mm. Jeg husker bare, du skal få snakke videre, men jeg husker første gang jeg tror jeg traff Alf, da var jeg nede i Dublin. Og da hadde jeg styrt litt med portefølje selv, da, men jeg hadde jo puttet alle pengene mine i et giret sjømatsfond. Og så så dere på det, og så dere ristet på hodet og sa, full bakratt. Ja, det er klart at man kan jo gjøre en kul og treffe veldig bra, sant? Men det er klart at klientene våre er nok klienter som ønsker en lavere risiko, sant? De har gjerne bygget opp selskaper, solgt selskapene, og de er mer interessert i å liksom, bevare og videreutvikle dem på en fornuftig måte uten å påta seg veldig høy risiko, da. Ja, så det er klart, hvis du er ung, og du har kanskje en god inntekt, og du har 100 000 kroner du skal forvalte,
om du taper de, så dauer ikke du. Men det er klart at du investerer ikke de for at du skal ha 4% i året nødvendigvis. Sant? Mm. Da vil du gjerne gå for noe som skal gi deg 10% pluss, eller så investerer du krypto, sant? Så skal det gå enda mer. Mm. Mens hvis du har da bygget opp verdier for 10 millioner, så er du litt mer sånn, nå suger det litt hvis dette faller 50%. Mm. Så da vil du ha en mer sånn risikojustert tilnærming til det. Mm. Men tilbake til dette med porteføljeteori. Ta oss helt, liksom, hva betyr det? Hva, helt sånn basics. Hva vil du si å bygge en portefølje? Og hva er liksom tanken bak det? Tanken er jo å prøve å optimalisere forholdet mellom risiko og avkastning. Sant? Ja, vi har vi har forskjellige investeringer som ikke korrelerer, altså svinger sammen. Sant? Ja, ja. Sant? Så har du klart å finne to som korrelerte som 100% mot hverandre, og du visste at dette går oppover tid, sant? Så ville man hatt ingen risiko. For uansett hvordan andre gjorde det, så ville den andre gått motsatt. Ja. Det klarer man ikke, men man klarer å finne aktive klasser som, og strategier som korrelerer noenlunde mot hverandre, slik at du kan i hvert fall redusere de totale svingningene i porteføljen din. Da. Bare for å dra med alle korrelerer. Ja, korrelerer, svinger i forhold til hverandre. Da. Ja. Så hvis den ene går opp, sant? La oss si du investerer i et oljeselskap som ikke er med en høy oljepris. Gull versus index. I flyselskap som kjent med lav oljepris. Ja. Så det er klart det ene er kjent med lav, og det andre er kjent med høy. Ja, sant? Så, ja. Ja. Eller om, hvis du tar så banalt, at du selger is de dagene det er pent vær i et selskap, og så selger du paraplyer i det selskapet, andre selskapet, når det er dårlig vær. Men det er klart, begge disse her to selskapene stiger i verdi over tid. Men i noen perioder gjør isselskapet det bra, noen ganger gjør paraplyselskapet det bra. Så du får, i snittet ditt da blir det en jevnere kurve. Du får mindre av disse store svingningene som du hadde fått dersom du kun satt i ene selskapet. Mm. Men nå snakker vi veldig mye om aksjer eller aksjefond her, men det er jo ikke bare aksjefond du plasserer penger. Hva ligger i fondet? Nei, ja, det er jo også. Så du har det ene, så du kan jo diversinere innenfor for aksjemarkedet. Det er jo veldig viktig å ha forskjellige strategier. Sant? Du har forskjellige forvaltere som investerer da i både forskjellige markeder, med forskjellige strategier. Det kan være det vi kaller verdiaksjer. Sant? Det er jo selskapet som gjerne tjener gode penger, betaler utbytte, gjerne har lave gjeld. Og så har du på en måte vekstselskaper som er litt motsatte, som kanskje har mye gjeld, er priset gjerne høyere fordi man har en forventning om at selskapet skal tjene mye i fremtiden. Sånn at man kan investere mot bærekraft, det kan være andre strategier. Så innenfor aksjer så har vi også ulike byggeklosser som vi setter sammen når vi setter sammen en totalportefølje for klientene våre. Er bærekraft hot nå? Det skjer veldig mye der da. Så innenfor for ESG, sant, og bærekraftige investeringer. Men det har jo vært en del sånn fond som har vært en grønnvasket, sant, og fremstilt seg veldig bærekraftig, mens det egentlig ikke har vært realiteten. Da. Mm. Men det blir jo satt mye mer i systemet med disse nye reguleringene som kommer. Ja, så det var Finanstilsynet var jo ute og hadde fått mandat til at nå skulle de straffe litt på de som driver dette. Men ja, aktive klasser. Vi har jo gjerne renteinvesteringer, altså obligasjoner og ulike rentepapirer. Hva er en obligasjon da? Nei, altså, når du kjøper en aksje, så kjøper du en eiendel i et selskap. Sånn at i obligasjonsmarkedet så kan du ikke låne pengene dine til selskaper eller til stater, så får du da en rente for at de får låne pengene dine i en periode. Ja. Så hvis du kjøper en aksje, så er du med på verdistigningen og eventuelt får utbytter. Mm. Men kjøper du en obligasjon, så kjøper du på en måte deg inn i et rentepapir, altså et lån til dette selskapet. Så hvordan aksjen svinger har ingenting å si for deg, du får dine renteinntekter. Ja, så lenge selskapet klarer å gjøre opp for seg, sant, så får du den renten som dere har avtalt. Men ja, hvis du da har sikkerhet i selskapet gjennom lånepapiret, så vil vel du også være først i køen til å få pengene tilbake med en konkurs. Ja, for ofte er det jo gjerne verdier som ligger igjen i boet hvis selskapet skulle gå konkurs da. Ja, og da får kreditorer, de får før aksjonærene. Så, men bare for å ta det da, og der er det jo forskjellig hva du får, sant? Hvis du har et obligasjonslån til Equinor, får du kanskje 3,5-4%, altså relativt lav rente. Altså det er jo høy rente nå, men tanke på at nå kan du gjerne få 3% på bankrenten, så får du kanskje litt over det du får på bankrenten. Mens du kan jo finne obligasjoner hvor du får 15% rente, om det er til et eller annet flyselskap for eksempel, som sliter og den type ting. Så. Mm. Så det er jo et marked det også. Da. Så du har rentepapirer, og du har aksjer og aksjefond. Hva flere aktive klasser har man? Nei, du har jo, man kan investere i eiendom, man kan investere i unoterte selskaper. Men når du sier eiendom, da er ikke det
Rollen og ko som er ute og flipper en leilighet i Bergen sentrum? Nei, så noen har jo drivet med eiendom. Eiendom på par. Alf var så fornøyd med. Bare en liten shout-out der. Ja, nei, noen gjør jo eiendom på egen hånd, sant? Og de kjøper eiendommer og er litt vaktmester og følger opp eiendomsporteføljen sin selv. Jo, men dere har tilbyr det, eller vi gjorde det i hvert fall i min tid. Ja, vi har jo bevisst valgt å ikke gjøre det, okay. Og tilby eiendomssyndikater da. Sant? Det er jo en helt annen struktur. Hvorfor har ikke dere det? Vi jobber kun med likvide investeringer, så papirer som er lett omsettelige, som kan selges enkelt. Så dere er jo ikke private equity? Heller, nei, vi har, ja, det kom jo dette MIFID-direktivet som du kjenner til, og der var jo ESMA ute at nå blir det, nå blir det. Ja, altså ESMA, det europeiske, altså finanssynet da, de mente at skal du være uavhengig rådgiver, så skal ikke du kunne ha en interessekonflikt ved å anbefale type private equity og eiendomssyndikater, for det er gjerne dyrere strukturer som har en annen kostnad. Altså dyrere for brukere? Ja, ja. Sant? Det er en dyrere struktur å sette opp. Sant? Kostnader er gjerne høyere i sånne type produkter. Ja. Og hvis vi som en uavhengig rådgiver skal anbefale det, så gir oss en høyere inntekt, så kan vi ha en interessekonflikt. Ja, sånn, ja. Ja. Okay. Men bare for å ta... Så dere leverer ikke private equity i dag, for dere har dette uavhengige stempelet, men private equity er jo også en aktiv klasse som mange rike mennesker putter penger i. Og det at private equity fond gjør er at de kjøper jo selskaper som ikke er kommet på børs. Sånn, det er selskaper som kommer til en viss størrelse, så går man inn og så kjøper man de, og så håper man da på å børsnotere de, eller selge de videre til andre større selskaper. Så historisk sett så er jo den aktive klasse som har levert betraktelig over gjerne aksjemarkedet for å komme inn i en tidligere fase. Men det har jo også selvfølgelig større risiko med seg. Og så sitter du veldig mye mer låst. Sant? Du må gjerne ha 10 års horisont, skal du ha et sånt type private equity investering. Da. Ok, for det ligger ikke annenhåndsmarkedet der. Det gjør det, men i hvert fall i min tid så måtte du ganske langt ned i pris. Du måtte kanskje gi en 20-30% rabatt. Det er jo sånn finansmarkedet fungerer. Sant? Er det lite likviditet der, så må du ned i pris for å få det solgt. Klart, ja. Så derfor, for at et marked skal fungere, så må det være en viss grad av likviditet. Og det er liksom hvorfor vi har strukturert booster, sånn som vi har strukturert det. Sant? At vi ikke har tokenisert en og en bolig skal selges. Vi har samlet alt i en portefølje for å ha en coin som har større likviditet kontra mange små coins som har veldig dårlig likviditet. Ja. Nei, men Vidar, er det flere aktive klasser dere er inne i? Eller man typisk vil være inne i for å da, liksom, skape et slags diversifisert fond? Nei, altså det er, ja, du har jo litt sånne alternative strategier også, sånn, som kan tjene penger litt uavhengig om. Bondegårder i Bulgaria. Ikke det? Jeg har hørt at det var attraktivt, jeg. Ja, nei, det, vi er ikke, det var det ikke. Vi er ikke inne der, men... Men dere var det, eller? Nei. Vi husker, altså, det kan jeg jo si, at når vi begynte i bransjen, da var det jo rett etter, et par år etter finanskrisen, og... Det var jo veldig mye omveltning i bransjen, og vi så jo på masse av disse gamle papirene som ble så solgt før finanskrisen, og det var jo mye hummer og kanari. Altså, fy søren, kom med mye drit. Av og til bokstavlig talt også. Bokstavlig talt, 100 drit var det. Det var ting hvor det var gjerne 5% i tegningsgebyr, og så bak der igjen så var det ytterligere 5% i tilrettelegging, og så var det et gebyr der, og så var det forvaltningsgebyr der. Altså, du satt og regnte disse strukturene da, og det kunne fint være liksom 15% gebyr bare for å komme seg inn. Og det er klart at da er mye av moroen vekke hvis jeg skulle til å si, nå avslører jeg litt, for jeg husker en av dere, jeg skal ikke si hvem det var, jeg husker ikke helt hvem det var heller, men det var en av dere jeg preiket med, så sa det sånn, faen, vi gikk jo glipp av hele moroen. Nå ja. Er det så vanskelig å bli billionær i dette. Ja, men det er klart, de rådgiverne som var rådgiverne vi begynte, før finanskrisen, så kunne jo de tjene 3-4-5 millioner i året, for de solgte disse produktene her. Og vi leverte ganske høyt volym, men vi var jo ikke nærheten av de lønningene. Men samtidig så solgte vi jo bedre produkter. Ja, ja. Så det var jo en sånn skifte der etter finanskrisen, med hvor mye disse selskapene kunne tjene, og hvordan produktene var strukturert. Og det er klart at det går jo på hele linjen her, at selskapene tjente mindre, men også de som jobbet som rådgiver her tjente mindre. Men det er jo utelukkende positivt for forbrukerne. Definitivt en mye sunnere bransje. Marginene har jo gått ned, sant? Kraftig, sant? Så man må ha større volumer. Men nå, det var liksom, det var, ja, men greien var også at når det var,
Sånn som det var før, så kunne liksom hvermannsen trykke opp visittkort og kalle seg finansrådgiver og ha et kontor på hjørnet og selge drit og tjene mye penger. De blir jo vasket ut nå. Mm. For nå trenger du store volymer for å få dette til, og du må ha flere typer autorisasjoner for å kunne gjøre det. Så det er betraktelig mye bedre og sunnere for bransjen. I det markedet som i nesten alle andre markeder. Sant? Yes. Mm. Det jeg ville var litt sånn down to the dirt. Vi har hoppet veldig mye rundt det nå. Hva er prisen? Jeg har 10 millioner. Jeg sier til deg i dag, jeg stoler på deg, min venn. Her er mine 10 millioner. Invester de for meg. Mm. Hvilke avkastning kan jeg forvente? Hvilke kostnader skal jeg... Jeg vet at jeg betaler per i dag et sted mellom 0,1% og 2% i mine eksisterende fond i Nordea. Mm. Nå vil jeg ha de over på deg. 10 millioner, go. Ja. Nei, da ville det vært en prosess med å kartlegge dette med hvilken... Signer her, så det er det jeg også sier da. Nei, det vil være... Du snakker deg aldri ut av salget. Nei. Det vil være en prosess for å kartlegge en riktig strategi for din del. Sant? Hva er målet med disse midlene? Hvor langsiktig, hvilke risiko er du komfortabel med? Hva tåler du av risiko? Jeg vil ha middels på alt. Jeg vil ha the sweet spot på alle punkter. Ja. Men kanskje ta oss litt gjennom disse spørsmålene du stiller da, for man stiller jo litt sånne kontrollspørsmål også for å sjekke... Du må jo bruke litt tid på dette med risikoforståelse, for der har jo folk en veldig forskjellig risikoforståelse. Sant? Når vi snakker om høy risiko, sant, så tenker noen det er lav risiko. Sant? For hvis vi investerer i aksjemarkedet, sant, så definerer vi det at det er høy risiko, for det kan svinge mye. Mm. Mens noen tenker det å kjøpe et aksjefond, det er veldig lav risiko. Sant? Fordi at det kan svinge mye, men det er klart over tid så stiger det normalt. Mm. Ja, det husker jeg var en sånn... For vi var jo, og du er jo i dag også pliktig til å kalle en spade for en spade, sant? Er det aksjefond, så må man si at dette er høy risiko. Og det var jo noen kunne, nei, vi vil ikke ha høy risiko. Sant? Og så kunne de gjerne gjøre noe annet som kjøpe enkeltaksjer eller gjøre et eller annet annet på privaten. Så vi bare sa, det der er jo skyhøy risiko. Mm. Men for de bare, nei, jeg føler ikke det er så høy risiko. Sant? Så de har en sånn subjektiv forståelse for hva er egentlig høy risiko. Og så er vi liksom, du måtte jobbe med en sånn voksen opplæring, men hva er det faktisk du tar på deg her? Mm. Og det kunne være litt tøft i tider, for av og til så måtte du utfordre litt sånn forutsetninger som de hadde. Og dette er voksne mennesker, og gjerne i 50-årene, sånn, så har drevet selskaper og smarte, sant? Og så skal du liksom komme her i gypling på slutten av 20-årene, eller nå er du 30 begge da, men skal du liksom fortelle han her 50-åringen hva som var da? Mm. Så du møtte jo sånne situasjoner, og ofte er det jo sterke personligheter, de som har skapt verdier. Altså, de er kanskje vant til å få viljen sin, og har en driv da. Mm. Så det var bare en liten sånn distinksjon for at jeg fikk sånn flashback nå. Det er liksom viktig at jeg skal få en forståelse for hvordan ville du reagert hvis noe skjedde da. Sånn, la oss si at du får helt panikk hvis markedet faller 20% og så selger du ut. Sånn, det er jo kanskje det dummeste du gjør, sånn, å selge ut når markedet har falt veldig mye. Sånn, men det er klart at er du komfortabel med det å sitte videre og ha et langsiktig perspektiv. Sånn, så kanskje du kan ha en høyere risiko for det vi gjerne gir deg bedre betalt over tid. Men ville du klart å avdekke i denne forventningsavklaringen, om jeg var en sånn type, så hadde jeg sagt sånn, nå har alt stupt ut. Altså, stort sett så klarer vi stiller ganske mye spørsmål og snakker rundt den biten, men det er klart at sånn som i fjor så var det et krevende år med alt som skjedde med krig og høy inflasjon og markedet som var nede, så var det jo gjerne enkelt merket at han ble kanskje litt mer stresset enn det han ga uttrykk for at han ville bli hvis noe sånn skulle skje. Da kanskje vi må justere litt på strategien fremover. Sant? Ok, så bare med å spørre disse spørsmålene, så skaper du refleksjon rundt de situasjonene da? Mm. Veldig sånn typisk, hvis du hadde 10 millioner da, så kunne jeg spurt deg, hvis jeg ringer deg og sier at nå er det steget med 2 millioner, da blir du glad, sant? Mm. Hvis jeg ringer deg og så, nå er det de 10 millioner, de er blitt 8 nå, på en måneds tid. Hvordan føles det? Sant? Ja, nå tar vi de 2 millioner fra overskuddet, putter det på de 8, så er vi tilbake på det. Ja, nei, men så jeg kunne gitt sånne scenarier, sant? Så, jo da, det var jo greit å tjene 2 millioner, altså, men hvis du tappte 2 millioner, nei, faen, det vil jeg ikke. Sant? Ok, men da skjønner man at der var det en smerte. 20% her, 2 millioner, hvis vi ringer deg kort tid og det har skjedd, så var det litt utenfor din smerte. Nå kjente jeg sånn sug i magen. Det er bare et spørsmål. Har jeg en portefølje jeg kan gå inn og se på da? Vet jeg hva som ligger der?
For hvis jeg sitter og ser på et indeksfond, så føler jeg at jeg tar kontroll. Men hvis det noen som ringer meg og bare sier sånn, da nå du ganske mye ned. Hvor fondene mine da? Hvor kan jeg lage meg inn? Ja, men, ja du har jo inn, vi har jo antar at det ja, da, du har full tilgang, kanskje ikke hver dag og ser på, så det ikke sånn at det, det faller. Men hvis du logger inn da, kan du si, sant? Altså, vi, man prøver å stille sånne spørsmål. Hvis du logger inn og så ser du at nå er det falt en million her, hva får du helt hetta da? Sant? Mm. Og for det er jo, jeg husker ikke akkurat tallet, men det er sånn forholdstall at negativ konsekvens veier bortimot liksom 10 ganger så mye som en positiv konsekvens. Da. Men så er det også liksom, i forhold til din situasjon. Klart, hvis du har 10 millioner, og det er 100 000 du vinner, eller 100 000 taper, så bryr du deg ikke. Mm. Sant? Men hvis du har 100 000 å investere, eller 200 000, så bryr du deg veldig mye. Mm. Så det, du må finne liksom, det forholdstallet for hvor er det liksom, du ja. Så man stilte litt sånne spørsmål, husker jeg, da, for å prøve å finne ut, stressteste litt. Ikke bare sånn, ja, du tåler høy risiko. Ja, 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 det må jo svinge litt, sant? For alle sier jo liksom det at de er litt tøffere enn det de faktisk gjerne er. Mm. Så det er jo gjerne typisk, gjerne krevende år du faktisk ser hvordan de vil reagere, eller hvordan de faktisk reagerer, da. Har du noen gøye eksempler? Du trenger jo ikke navn i, det har du ikke gjort. Nei. Det har du ikke lov til, tror jeg, faktisk. Nei, det er stort sett så går det veldig greit, da. Så ingen som har ringt deg liksom helt i panikken og sagt, ut med pengene, din jævel! Det er folk tror jeg har lært litt og er ganske flinke, så det er jo veldig glad for at folk ikke selger ut når ting faller mye, da. Men hvordan var det i fjor, da? Altså, merket man at det var sikkert vanskeligere å hente nye penger, og hva var stemningen blant disse rike menneskene? Nei, altså det er klart at det er jo, de fleste forstår jo på en måte det som skjer i verden, sant? At det er krig, sant? Med to største land i Europa, sant? At vi har en høy inflasjon, og det med Kina og Taiwan, altså det er mye som skjedde, sant? Med ettervirkninger av korona og nedstengninger i Kina ytterligere, sant? Det er aldri tenkt på at det er krig mellom de to største land i Europa. Nei, men ja, det er jo det. Så det er klart, jeg tror liksom de fleste kanskje forventet at ting skulle falle mer enn de har gjort, da. Ja. Jeg har satt med den magefølelsen at dette var jo ikke så gale, 20%. Så det er jo ikke sånn, så er det sånn statistisk på, nå er jo en krig aldri lik, men kriger påvirket, altså aksjemarkedet blir relativt lite påvirket sånn, hvis du går tilbake ned i tid, sant? Så aksjemarkedet er veldig kynisk, sant? De bryr seg liksom lite om mennesker dør sånn sett, de bryr seg mer om å konversere i markedet med økonomien, energiprisene, sant? Handel mellom de forskjellige landene, sånn, får folk mat. Så er det klart, men at blir det på en måte innført nok sanksjoner, så må vel markedet... Ja da, sånne ting som det er jo sånn som er konsekvensen av en sånn type krig, da. Nå sitter jo en forvalter og tenker, ja, men nå blir det sanksjoner mot Russland, ja, men det betyr at oljeprisen går opp. Ja. Da må jeg finne med noen eksponeringer jeg kan gjøre der. Sant? Plutselig går markedet som Oslo Børs ganske greit, ja. Og her sitter jo disse forvalterne, de sitter jo ikke og ser liksom, åja, i dag kom sanksjoner, la meg gå og se på listen. De har jo liksom predikert at vi tror at det er en x prosent sannsynlighet for at det kommer en sanksjon nå, så gjerne en måned i forveien har de gjort sin posisjon. Sant? Mm. Og så er det jo omgjør å treffe mer enn man bomber, da. Ja, klart det. Så det, ja da, så markedet klarte seg, i hvert fall en del av markedet klarte seg relativt bra i fjor, da. Så jeg tror mange var, ja, synes det var på en måte greit, selv om man gjerne hadde noen prosent i minus i fjor, da. Så tror jeg på en måte folk aksepterte det i forhold til hva de opplevde i verden, og hva de leser i avisene, sant? For avisene, de lager jo store overskrifter, sant? Og skal selge aviser, sant? Og da blir man litt påvirket av det. For det var jo noen sånne korreksjoner gjennom vår tid, både 2011, 2014, og ja, med krim og oljepriser og litt sånn forskjellig. Og føler du at folk har lettere for å akseptere denne gangen, for nå er det så... Nå føler jeg det rett i trynet på oss. De andre gangene var litt sånn, det skjer noe nede på Krimhalvøya, og det er oljeprisen, ja, Stavanger, eller kjip der nede, litt kjipere lunsj på de. Så det var liksom inntrykket mange hadde her i Bergen, kanskje Oslo, men føler du at denne gangen er det mer sånn, det går inn? Jeg tror mange har lært, da. Så jeg opplevde at når markedet faller, så er det faktisk mange som tar kontakt med, og sier, vi skal ikke investere litt mer nå, for nå er det jo kanskje litt rimeligere å ha lang horisont, sant? Og i tålersvingninger, sant? Så det er jo liksom veldig kjekt når du får sånne type telefoner av folk som liksom ikke skal selge ut i panikk, men heller ser mulighetene, da. Det merker jeg med hodet mitt veldig, at når jeg ser indeksfondene mine i rødt, så kjenner jeg sånn, kjøpsmulighet. Mens hvis jeg ser et eller annet,
en enkel aksje i rødt, så er det mer sånn, uff, ja. Her går det til helvete. Mm. Ja, for det er jo veldig stor forskjell. Ja, ja. Ja, for det er jo litt sånn gøy når vi snakker om dette med porteføljebygging og diversifisering. Sant? Diversifisering er jo bare et fancy ord på å ikke legge alle eggene i samme kurv. Og det er jo det, egentlig det som er jobben din. Sant? Passer på at man har tilstrekkelig med kurver her, og at man har valgt noen gode kurver. For det er jo flere risikofaktorer når du skal velge å investere i aksjemarkedet. Og hvis jeg husker det riktig, sant, så er jo det... Hvis du går helt på bunn, så har du jo selskapsrisiko. Mm. Da har du jo alt som kan skje. Og så har du bransjerisikoen, som er da bransjen som det tilhører. Og så er du den overordnede liksom, markedsrisikoen, som ligger på toppen der. Da. Og det er jo på en måte omgjøre å, i hvert fall i porteføljestrategi, minske særlig selskap og bransjerisiko. Mm. Og så kommer ikke man helt utenfor markedsrisiko, men det er noen ting der man kan gjøre med å ha litt eksponeringer som du sier at hvis... Hvis aksjemarkedet går dårlig, så kan kanskje rentepapirer gå opp fordi penger flytter seg ut av aksjemarkedet og inn i rentepapirer. Fordi at nå tror de at det er mer usikkerhet. Ja, altså, markedsrisiko vil du ha, sant? Men vi kan jo fjerne selskapsrisiko og bransjerisiko, slik at vi ikke er avhengig av ett selskap eller én bransje. Da. Mm. Men føler du, for jeg husker jo det, når vi begynte så var det sånn at det var en viss sånn... En antikorrelasjon mellom aksjer og obligasjoner. Mm. Men det er liksom bare forsvunnet. Ja. For det var liksom det var fornyttatt, det at når aksjemarkedet går dårlig, så stiger obligasjonsmarkedet for pengene å gå inn der, men så har jo man hatt quantitative easing og en kunstig lav rente, sånn, ja. Så liksom obligasjonsmarkedet bare blitt helt ødelagt. Ja, riktig, for det at man på en måte kjører mot konjunktur da. Ja, og en grunn til det var jo, det som var rart var jo at etter finanskrisen, typisk 2011 til 2015, så gikk liksom både, eller 2014 i hvert fall da, så gikk liksom både aksjemarkedet og obligasjonsmarkedet. Og det var jo fordi at du gikk fra, penger ble billigere, så folk ville ha aksjer, men samtidig så var det ganske mange obligasjoner der ute som var tegnet på en tidligere tidspunkt hvor renten var veldig høy. Det var liksom, ja, du får 8% fast her nå i 10 år på denne kontrakten, og så falt jo bankrenten fra gjerne ligger fra 3% til 0. Ja. Så altså, alle de som ville ha sikkerhet, de ville ha disse obligasjonene som hadde lang løpetid, og andre ville bare inn i aksjemarkedet. Så du så liksom at begge, både aksjer og obligasjoner, steg samtidig, fordi at sentralbankene køddet så mye med renten. Så, Nei, det var veldig spesielt det vi opplevde i fjor i rentemarkedet. Sant? At vi så at kursene på obligasjonene falt mye. Men det fine med rentemarkedet er jo at det er jo kontraktfestede avtaler. Sant? Så lenge selskapene ikke går konkurs, så vil du få den renten som er avtalt. Mm. Så løpende renten nå på disse renteindeksene er jo utrolig mye høyere nå enn det var ved inngangen av fjoråret. Ja. Og det som typisk vil skje da er at nå er jo renten høy, så tegner man nye kontrakter på det nivået her, og på et eller annet tidspunkt så begynner de gjerne å sette ned renten igjen på grunn av at den er litt for høy, og da blir jo de kontraktene mer verdt, så da stiger obligasjonsprisene. Dette var kanskje litt sånn, men det er litt interessant å snakke om, for obligasjonsmarkedet er vel cirka 3 ganger så stort som aksjemarkedet, eller var i hvert fall det. Ja. Om vi kjenner mer. Ja. Så det er jo mange som ikke vet. Jeg kommer ikke helt igjennom spørsmålet mitt da. Kostnad, hvor mange prosent betaler jeg i, hva vil jeg kalle, honorar? Gebyr. Og hvilke rente kan jeg forvente på 10 års sikt? Avkastning. Ja, på 10 millioner så tar vi 1% i årlig honorar. Det er oppå kostnaden til fond. Ja, så får du våre institusjonelle priser da. Ja. Så totalkostnaden din, hvis du hadde valgt egne fond, har vært 1,6. Her får du fondet for 0,6, men du legger på 1%, så du kommer på 1,6 her også. Ja, for eksempel. Ja, sånn røffelig da. Sånn, ja. Vi kan jo velge indeksfond nå, sånn, så vi kan jo ta det til 0,1% hvis vi vil ha det altså, i porteføljen, hvis vi mener det. Men det høres ikke ut som det er en god idé å gå til en sånn rådgiver og si, jeg skal kun ha indeksfond, jeg skal betale dere 1%, for da får du 1,1% på noe som du kan betale 0,5%. Så betaler man liksom for den rådgivningstjenesten, sant? Det er klart at for noen så kan det være greit å sitte og ha indeksfond, sant? Hvis de, ja. Du betaler for en hand å holde i. Ja, men det er jo mange fallgruver gode i da, sant? Det er jo mange som har gjort mye feil, sant? Og hvis du gjør en feilinvestering, sant? Så er det klart at den lille kosten, kanskje mer kosten av det å ha en uavhengig rådgiver vil være mindre enn hvis du skal gjøre ting på egen hånd og lære deg ting, sant? Og gjøre feilinvesteringer, sant? Og, Ok, men nå fikk du kostnaden. Hva ligger meravkastningen på overfor en eller annen sammenlignbar indeks? Typisk. Jeg vet at dette var veldig diffust, men dere må vel selge inn på at dere gjør det bedre enn markedet generelt. Ja da, sånn som i år så er jo aksjefondsporteføljen vår nesten opp 7% så langt i år da.
Sant? Oslo Børs ligger minus en halv prosent nå. Hva har dere gjort annerledes? Nei, vi har nok litt mer, altså, vi har nok litt mer mot gjerne fremvoksende markeder i vår portefølje. Da. Vi tror det er en sterkere befolkningsvekst og sterkere vekst i de markedene. Så de markedene har gjort det relativt sett bedre enn... Kina var jo det negativ fødselsrat. Ja, det er vel covid, så endelig. Altså. Men jeg så, mine fremvoksende markeder gjennom noen at det uten tvil den som har gjort det verst. Men ja, det er veldig riktig fond da. Jeg har jo ikke noen penger til å komme inn døren. Men jeg vil bare nyansere. Det, for du spurte liksom, hvor mye har du levert i forhold til indeks? Og dere mistet lyden, skriver Ada nå på YouTube her. Ja. Nei, kanskje det er Ada som har mistet lyden. Det er veldig sannsynlig. Hun har sikkert ikke to stykker bak spaken. Dere andre som hører her, gi oss gjerne en kommentar om det stemmer. Ja, det, eller ikke. Det. Men vi får i hvert fall opptaket høres ut som. Hvis Ole gir meg tommel opp at vi får så opptak, ja, ok, da har vi opptak til at podden får komme ut da. Men for det skulle jeg si at, for nå samlet du, la oss si at aksjemarked og indeksen leverer 7%. Så er ikke nødvendigvis Øyset sitt mål at han skal slå 7%. Han kan si at vi skal bare klare 6%. Ja, men vi skal klare det med mye mindre svingninger enn det du må ha hvis du kun sitter i aksjemarkedet. Så jeg skal ta mye mindre risiko for å skaffe deg 5-6% kontra... Hvis det er lavere risiko den kunden ønsker, da regner jeg med. Ja. Men de som, ja, de som kommer til Øystein og bruker den type rådgivere, er jo som regel litt mer risikoavers. Hvis du er veldig risikopervers, så går du gjerne mer etter type, altså, handelsplattformer selv, eller at du bruker aksjemeglere, eller den type ting. Da. Så hvis jeg kommer til deg og sier, jeg har 1900 kroner på konto nå, go crazy with it, så hadde du sagt, henvend deg et annet sted. Ja. Ok. Nei, men, og jeg visste det var 19 millioner. 19 millioner kan vi... Ja, ok, så det var summen, ikke risikoprofil, som gjorde at du snudde meg i døren. Ja, altså det er klart at hvis du har 90 millioner at du vil ta skyhøy risiko, så kan det godt være at det er feil match for oss å ha et samarbeid. Ja, okay. Så det er jo... Du ville vel prøve... Si det er nok feil. Ja, du ville nok prøve å si, du, ta 10 av de millionene og sett de her, så skal jeg ta vare på de, så kan du ta de 9 og go crazy. Jeg er i lotto. Ja, da, hvis 90 millioner er alt du har, så er du gjerne litt... Dumt å putte alt i noe som har veldig, veldig høy risiko. Ja. Hvor mye, hørte du det? Hvis 19 millioner er alt du har. Hvor mye må du ha for å bli kunde hos deg da? Nei, vi har jo sånn minstetak for å bli, teknisk bli klient på 1 million. Men, tapere. Men ja, jeg er jo partner i selskapet, ønsker jo utgangspunktet å jobbe med større klienter. Mm. Så jeg jobber jo team med andre som har kortere fartstid, sånn, så kanskje jobber med mindre klienter, sånn, kanskje skikte 2,5 til 10 millioner. Sånn, mens kjerneklienten vår er jo gjerne sånn 10 millioner pluss da. Mm. Hva er den minst bemidlede, blir vel riktig å si, kunden du har privat da? Nei, det, veldig røft selvfølgelig. Så det er jo litt, altså vi har jo gjerne gjort unntak for gjerne barn av større, ja, okay. Større klienter sånn, som ønsker å få litt rådgivning der da. Men, jeg skjønner. Ja. Men noen millioner. Men. Så, ja, nei, vi har... Jeg ser det ukomfortabelt. Ja, men det er jo... Jeg skjønner Øystein, for han har jo bare x antall timer i døgnet, sant? Så han... Og dette skjedde jo når jeg jobbet der, at vi som var partner, vi hadde jo ganske mange kunder, vi fikk helt til nye, og da måtte vi gjerne gi fra oss noen. Og så var det noen som du bare sånn, ja, han kan jeg gi fra meg, for han har en liten portefølje, og jeg har egentlig ikke noe sånn voldsom connection med han. Og så var det noen av de som hadde mindre, så ja, men han må jeg ha, for vi har en god connection, eller jeg har liksom, ja, lovet han at jeg skal... Altså, ja. Mm. Det blir en sånn relasjonssak, da. Jeg ser absolutt det. Og selv om Øystein gjerne gir fra sin kunde, så betyr ikke at han men forsvinner helt av prosessen. Det kommer en annen som blir hovedrådgiver, og så kan de fortsatt dra inn Øystein hvis det er noe, hvis han absolutt vil høre hva Øystein tenker om noe, da. Så sånn er det, da. Noe men, mer juicy her. Ja, men jeg tenkte på en ting. For det som er, vår tidligere selskap vi jobbet sammen, var jo relativt lite. Det var mellom 40 og 60, avhengig av tidsperioder. Mm.
Nå er det 3000 eller et eller annet som jobber i Söderberg. Altså, vi er en del av et veldig stort konsern. Da. Altså, hele Söderberg og partnerskonsernet så er vel nærmere 3500 ansatte. Ja. Sant? Som kun jobber med det, mot... Nei, altså, vi har egne selskaper som jobber med forsikring, vi har egne selskaper med pensjon, og så er det den avdelingen som jeg jobber i, som er formuesrådgivning. Da. Mm. Og så har vi avdelinger i flere land. Da. Har dere forsikringsmegling? Ja. Mm. Men det jeg skulle spørre deg om, det at jeg... Jeg ser jo at dere gjør jo markedsrapporter også. Mm. Kan du dele litt med hva disse analytikerne deres tenker om verden og fremtiden nå da? Ja, det var spennende, ja. Ja, for jeg anbefaler å gå inn og lese nyhetsbrevet. Det kommer jo det kommer hver måned. Så kommer det både en porteføljekommentar til porteføljene våre, og det kommer en markedskommentar. Og det tar man opp. Typisk ting, hva som har skjedd, hva som rører seg i markedet. Sant? Alt fra situasjonen med krigen til, eller om det er korona og andre ting som skjer i markedet. Men det er klart at vi er jo ikke noe megler som skal sitte og handle fra nyhetsbildet fra uke til uke. Sant? Nei, men det skaper en form for sentiment med at nå kan det være greit å vekte seg litt inn, eller nå tror vi det blir litt trått fremover her, så det kan altså, ikke det at man liksom skal snu om på hele porteføljen, men nå drar vi litt i bremsen, nå kjører vi litt på, så man får jo noen form for indikasjon da, for hva man tenker. Ja, det er jo en del ting som, for å svare på spørsmålet, som ser mer positivt ut nå enn det de gjorde ved fjoråret. Sånn at nå har Kina åpnet opp igjen, sånn, de har jo mer eller mindre vært stengt i 3 år. Du har Europa som har klart seg veldig bra gjennom energikrisen, sånn at vi har hatt en mild vinter, sånn at Tyskland har jo klart å ekskludere seg fra å bruke russisk gass. Altså, de har rett og 0%. Nå gale disse ESG-målene rett på bålet, du. Nå er det opp med kullfabrikkene. Ja, det er jo det. Ja. Så det er jo en del ting som i hvert fall ser bedre ut nå da, enn tidligere inflasjonstallet, sånn at det har begynt å gå ned. Sånn, hva skjedde med renten i dag egentlig? Uendret. Ok, kjedelig da. Ja. Så det er sånn, det er i hvert fall positive signaler der, selv om det selvfølgelig kan bli ruglete på kort sikt, så tror vi at aksjemarkedet kommer til å levere i hvert fall bedre avkastning enn fjor. Men det er der for det hender det at dere går ut i dette nyhetsbrevet eller til kundene og sier ting er jækla bra nå, men det er dessverre priset inn, ta ut pengene dine. Altså, ikke ta ut pengene, det er bare sånn flytte over til renter. De får jo betalt uansett, sant? Ja. Så for vår det spiller ingen rolle om du har høy risiko eller lav risiko i porteføljen din. Sant? Så hvis vi mener det riktig å ha lavere risiko, ha mer mot renter, så kan vi jo fint gjøre det. Sant? Så det er omflytning. Og det er jo, kan jo være en interessekonflikt hvis du sitter med en rådgiver i en bank, for eksempel. Ja, ja. For de har jo høyere kostnader på produkter gjennom høyere risiko. Ja. Og da vil jeg gjerne anbefale å ha mer av den type produkter, at du kanskje ikke får det rådet som du burde få. En bank vil gjerne tjene, la oss si 1,5% på å ha det i aksjefond, men bare en halv prosent på å ha deg i renter. Ja. Så de vil jo da si, nei, aksjemarkedet er jo ikke noe greier. Ja. Men du nevnte en ting her før vi begynte som jeg synes var litt interessant, og det var at dere har jo begynt å få faktisk noen klienter som er kryptomillionærer. For det var ikke kommet helt når jeg jobbet der, at man oppdaget det da. Mm. Merker du at disse har en litt annen risikoprofil? Ja, de har nok, altså, de har nok en litt annen, kanskje, tilnærming til... Gjør dere krypto selv, eller noe dere har vurdert? Nei, vi gjør ingenting i en krypto, men det har jo vært diskutert og vurdert, da. Men det er... Booster da, eller? Ja, kanskje. Men det er i hvert fall ikke noe vi har i dag, da. Men ja, det er så riktig som du sier, at vi har jo fått noen kryptomillionærer som har valgt å, ja, sikre gevinst, som har skapt en stor formue gjennom krypto. For da kommer de og sier, forvalt dette på ordentlig måte. Eller kanskje vi har litt lavere risiko, sant? Det er klart at en del av de traff jo relativt bra, sant? Det kom seg ut på mye høyere nivåer enn der kanskje som Bitcoin ligger i dag, da. Så ja, det er jo ingen som har blitt fattig av å sikre en gevinst og kanskje vel vil ta ut litt av midlet, men kanskje sitte litt videre med de mindre deler av porteføljen sin i krypto. Merker du en endring på skipsrederen som kommer og på kryptomillionæren? Ja, jeg vil si det er litt forskjell på de to. Jeg får høre litt mer da. Nei, det er klart at de som har sittet i krypto har jo gjerne skapt en stor formue på kortere tid, kontra gjerne en som har vært i chipsmeglerbransjen. En som faktisk har tjent pengene. Som har jobbet hardt. Om vi kommer i dress eller caps. Ja, nei, det er nok litt forskjell på hvem vi treffer. Ja. Mm.
Veldig spennende å høre om, og litt sånn nostalgi kjenner jeg fra den tiden der da. Er det noe sånn, du får jo sikkert en del kompiser som spør og om hva skal jeg gjøre, Øystein? Nå har jeg 100.000 eller Torstein ringer da. Hva skal jeg gjøre, Øystein? Hva sier du til de? Nei, ikke noe sånn kjedelig svar nå. Gå litt ut på, gi deg litt sånn tips nå. Ja, det kommer, men det kommer helt an på hvilken risiko tidshorisont. Det er det kjedelige svaret. Politiker, ja. La oss si sånn som Thomas Jassen sa, jeg gjør det du gjør jeg. Hva gjør du? Hva gjør du? Jeg investerer i aksjemarkedet i akkurat samme aksjefond som jeg anbefaler mine klienter. Hvor stor vekting har du i aksjefond nå da? Jeg har 100% i aksjer i min portefølje. Ja. Så, ingen tørt krutt? Ja, så jeg har jo et rammelån som jeg kan bruke sånn hvis jeg skulle... Jeg vet jo at du har en del av midlet i vin hjemme. Hadde. Ja. Helt til du kom på besøk, Torstein. Da forsvinner det. Neida, så, ja, så er jeg langsiktig, tåler store svingninger. Sånn at det er komfortabel. Aksjefond alt sammen. Ja. Så du er bolstyp rett inn i aksjefond? Sitter bare i aksjefond, ja. Indekser eller spesiell sektor. Du sparer vel over... Jeg er i samme fond som mine klienter, da. Ja. Det er jo en viktig presisering. Og du sparer vel over hver måned, så du... Ja, jeg har månedlig sparing i tillegg, og hvis markedet faller mye, så går jeg heller inn og vekter litt opp. Ja, da ringer du, da tar du opp på rammelånet ditt. Jeg kan heller bruke det, så det er jo det jeg gjør. Det er jo ikke noe jeg anbefaler mine klienter, men jeg bruker det som min bankkonto, sant? I stedet for å ha, si du har 3 millioner i lån, da, og så er det noen klienter som plutselig har 2 millioner på konto, så er det jo min være litt sånn unødvendig, og i prinsippet nesten har lånt penger, sant, for å ha dem på en konto. Da kan jeg heller ha et rammelån som jeg kan bruke som en buffer, da. Er ikke rammelån litt dyrere, eller? Noen banker tar gjerne noen marginer ekstra, okay. men jeg har veldig god betingelser på rammelån, så jeg har ikke noe høyere kostnader på mitt rammelån. Putt pengene i aksjemarkedet og bruk rammelån som konto. Er det tipset? det er i hvert fall jeg for min egen del, men om det er riktig for deg eller andre, det må jo hver enkelt vurdere. Er det noen sektorer eller regioner som dere ser på som er mer spennende, eller som du personlig, altså dette er ikke investeringsråd, du blir ikke festet veggen på dette, men som enten dere eller du har liksom personlig mer tro på enn andre? Ja, vi har tro på at det fremvokser markedet over tid nå, altså de nærmeste årene, kommer til å gi mer avkastning enn de mer etablerte økonomiene. Jeg synes noen der, i det marketingteamet har lest denne Principles of Ray Dalio. For han også er jo da sånn, nå er det Kina og den siden sin tur, nå er USA på vei nedover. Ja, prisene har jo vært mye høyere i USA, sant? USA hadde jo et P-tall, prisen delt på fortjenesten til, altså earnings da, til selskapene, som var vel langt over 20 her ved begynnelsen av fjoråret, sant? Nå falt jo Nasdaq, altså teknologibørsene, var jo nesten 30% i fjor, sant? Så nå er prisene kommet i hvert fall godt ned da, men så er det på prisen i enkelte av disse fremvokser som markene, så er jo tallet utrolig mye lavere, sant, i forhold til hva selskapene tjener. Mm. Og det der tror jeg ikke folk egentlig vet, for folk tenker at liksom, markedet er velfungerende, men det er faktisk veldig stor forskjell mellom markedet også. Vi hadde jo et PE-fond som var i Asia eller Kina, da, og da var det sånn, vi har dette selskapet som driver med tankkjemikalier eller whatever. Får vi det på denne børsen her, så får vi PE på 25. For på den børsen der, så er det 13,5. Altså det er sånn latterlig. Du skulle tro det liksom, er ikke selskapet mye like verdt på begge børsene? Nei, for denne børsen har mer appetitt for den type aksjer. Der er jo, i hvert fall tallet med nyttår, da var jo Norge utrolig lavt PE-priset i forhold til andre markeder. Ja, jeg tror Norge ligger bare på litt over 80 nå. Så go all in Norway, det er rådet. Nei. Det er ikke noe mer. Det der med fremvoksende markedet er litt interessant. Jeg satt faktisk og tenkte på det i går, for da solgte det litt. Kan du gå litt dypere i det? Hva mener du? Hva er fremvoksende markedet? Nei, det er jo økonomier som gjerne er mindre etablert, altså utviklet da, enn sånn så store Filippiner, økonomier. Filippiner, eller hva er Afghanistan? Store deler av Asia da, er jo, sant, Afrika kan jo også være spennende, sant? Kina tror vi
jo vil være. India, ja. Nå, de vokser jo. India har liksom alle trodde, nå kommer det. Nei, nå kommer det. Ikke noe gang en gang. Neste 10 årene, så kommer det. Så de passerer vel også Kina nå, som flest antall innbyggere per land nå. Ja. Så det skjer mye spennende. For det er fortsatt bra vekst, ja. Og så driter de litt i ESG. Så... Ja. Så nei da, det, og det er jo selvfølgelig ikke bra, men det der er jo en sånn evigvarende diskusjon mellom Vesten og de, sant? Og India sier jo, ja, men hva faen, dere har jo fått bygget liksom store verdier her på å pumpe ut drit og lort i 100 år, og nå skal vi liksom ta kostnaden for at dere har gjort det? Så jeg skjønner liksom den nå. Men det er jo også litt sånn pussy, vi sitter her oppe og snakker om dette her mot som en gjennomsnittlig inder etter 400 gram kjøtt i år, og vi konsumerer en hel ku, liksom. Og de driter jo i ESG der nede. Ja. Jeg er godt reflektert. Nei, men greit. Jeg tror vi må runde av der. Du har kundemøte om en halvtime, så du må komme tilbake på kontoret. Jeg synes dette var veldig gøy å få litt nostalgi fra den tiden, og kjempeinteressant å høre om, og endringene som har vært, og håper lytterne våre også synes dette var lærerikt. Det er gøy for meg, Øystein, for vi har spurt ham flere ganger, han har alltid sagt nei, jeg er ikke interessert i å være med hvis jeg ikke kan noe særlig om tema. Ja. Nå fant vi noe som var litt sånn... Vi fant nok han kunne. Men god greier. Vi snakkes neste uke. Takk for at du var med, Øystein. Veldig kjekt å være med. Veldig gøy. Ha det bra. Ha det godt.